Det sommer, det varmt om natten. Livet har tatt på seg den hvite hatten. Det 20 graders vann på katten. I hvert fall det sikkert mer enn natten. Spis med kallis eller sjokolade. Ta en svømmetur på Frognerbadet. Kan du noen steder bedre ha det enn i Oslo nå på sommeren når de stressa folk alle forsvunnet til Mallorca eller sitter i en fergekø ved Lavik.